glemmer jeg aldri kommer frem. Og i byen er skjønn og sammenhengen nå. Det var mange høydepunkt. Altså, vi fikk Spellemannsprisen i countryklassen for andre plata vår i 94. Selvfølgelig kjempesvært. Fantastisk. Årets Spellemann i 2007, selvfølgelig. Kjempeflott. Det var en gedigen opplevelse å kunne fylle Oslo Spektrum i 2012. Det er ganske heftig. Det var veldig flott. For meg personlig så tror jeg faktisk at når Hellbilly spilte på Norwegian Wood i 1998 som siste act før Bob Dylan skulle på, det er jo du liksom plukker opp et instrument og begynner å spille det, og så begynner du å fantasere og tenke om fader, det er kult å spille i band. Og så etter hvert så får du sjansen til det da, ikke sant? Og så begynner du å fantasere om, dæven, det har vært kult å gi ut av skive. Men den mest bizarre drømmen, som jeg tenkte at det der kommer aldri til å skje, det at du deler festivalscene med en av de aller største heltene dine. Steppe opp dit, det var så svært da. Før det så hadde vi ikke gjort noe som var i nærheten, og så spille før Bob Dylan. Og så var det så jævlig bra den dagen også, ikke sant? Så det var sånn der et sinnssyk opplevelse der. En ting som jeg tror har vært ekstremt viktig for Hellbillies da, det var jo når vi fikk platekontrakt med Spinner og Øystein Sunde i 1992. For den gangen var det ikke så lett å gi ut en plate. Du måtte faktisk ha et plateselskap, og du måtte ha en platekontrakt. Og det var altså så stor hending at det ble skrivet om i Hallingdøren, og det at Sunde på en måte gikk god for oss da, det gjorde jo at vi kunne, ja, at vi ble på en måte godtatt i musikkbransjen. Vi fikk vist oss fram for et riksdekkende publikum. Det var eneste måten å komme ut på riksdekkende. Det var å ha platekontrakt. Da var det ikke noe YouTube du kunne poste ting på, og som kunne bli store der. Så det la jo grunnlaget for Hellbillies, rett og slett. Hadde vi ikke fått den platekontrakten, så er ikke sikkert det hadde vært noe Hellbillies i det hele tatt. Vi har liksom fått gjøre så fryktelig mye. Alt jeg drømte om på gutterommet, jeg drev og spilte i matta små filleband, har vi liksom fått lov til å gjøre på ordentlig. Men for meg, og det må du bare tro meg på, så er egentlig høydepunktet at vi skal spille massevis utover høsten. Med dette bandet her så lever jeg litt i nuet, altså.